hverdags vittnesbøkt. Hvor Lisbeth og Bjørn kommer de. Vi hadde et møte her, og det ble et sterkt møte som at... hva var det henne? Gud det samme i dag? Har Gud forandret seg? Har Gud forandret seg? Og vi ble enige om, hei, han er akkurat likens. Enstemmig. Ja. Syklene, bilene har fått luft i dekkene på noen år, men Jesus han er de samme. Før kjørte de på sånne her trehjul og kjære. Og syklene, vi snakket ikke, det var ballongdekk som punkterte hver kilometer omtrent. Nå ble det han, ja. Ber din Hellige Ånd om å være med, sier han med. Og, ja. Jeg tenker på bare en sånn liten ting som skjedde. Jeg skulle jo liksom, predikanten var ferdig i formiddag, og så fikk jeg beskjed om å... Ja, nå måtte jeg overta. Kjære Gud, det var ikke sånn høy i hatten, sånn. Jeg tenkte, ja, Jesus, du må være. Så tenkte jeg, ja... Akkurat i formiddag så var det... Hvem skal be for noen, og hvem skal bli bedt for? Og det, alle tenkte dette, det kjente jeg, og det tror jeg folk kjente på. Så bare sa det at... Jeg tror vi går på kne hele hullet. Ja, og så får jeg etterpå høre at det hadde Gud sagt til noen andre. Litt før. Den Hellige Ånd hadde vært og pisket deg i øret til noen andre. Fantastisk. Så skjedde den ene tingen etter den andre. Så tenkte jeg at hun snakket om dette med å ha en Hellig Ånd og være avstøpt. Jeg tenkte, hvordan skal jeg få dette til å få fort å begynne å be i tunger? Og så sitter hun Lisbeth og tenker på det samme henne, og så, Gud ga beskjed. Og jeg var den som måtte sitte veldig stå med denne, og jeg sa det flere folk tenkte. Og så begynte hun sånn at vi må sønge, og så sier hun Lisbeth, vi må sønge denne lønnen, og så sier hun, nå må vi sønge seg. Altså, så enkel er Gud, og vi gjør det så vanskelig. Han minner hver enkelt om hva. Vi ser på TV om disse her storingene som skjer så masse. Ja, da ser vi en Maldonado, og hvor mange ble 20, Eif begynte å gå, og 19 og 18. Hvor mange var det på møte? Vi satt på et møte her en gang, så sier jo Liv Sofie til mor mamma at, åh, vil du ha noe med både kunnskapsord? Ja, hun kjente ondt i armen, og liksom, hun Ellen sa det at hun liksom hadde mye stommer. Og dagen etter så kom det kunnskapsordet til en annen en. Og så sier hun liksom, ja, men det hadde jo jeg i går! Husker du det, Ellen? Ja, og det var det som vi har brevet i armen. Gud brukte en liten jente. Er det noen som har opplevd og bedt for noen de siste månedene sett forberedelser? Skjer det noe i Nord-Norge? Arne, ja. Er det noen som har sett noen frelst i det siste? Arne, har ikke du sett noen frelst? Og du ser stadig vekk siste år i hvert fall. Ja, det har jeg sett. Ja. Og jeg som vittnet om i valgdagen på noen av de møtene, det var litt sør, for det her, som vi, det sprer seg jo det her med Jesus. Så sa hun det at det var jeg som ville bli bedt for å jeg skulle jo også bli bedt for, men jeg måtte jo stå til å holde henne der som ble bedt for. Så Sofie skulle be for henne først, og så skulle hun be for meg etterpå. Hva skjedde? Guds kraft gikk gjennom henne først, og tok henne andre i samme slenge. Begge ble helbredet. Til sterkt? Jeg skulle be for den samme dama, for jeg tenkte jeg må be til Sofie til henne i hvert fall. Og plutselig så hører jeg henne si, der for han. Blodproppen. Sånn? Det skjer noe. Og det skjer mer hvis vi begynner å tenke etter. Vi fikk en mann på møte på Ibestad, jeg og Bjørn var der borte. Han hadde kjørt 2 timer for å komme på møte. Han ville ha forbønn, han ville bli bedt for. Og han er en mann vi må be for han sliter, men han vil tilhøre Jesus. Og mora var litt fortvilet, for der tok han en øl igjen. Han er en voksen mann, men han vil ha Jesus. Og han er totalt annen enn han var for et år siden. Så kjører han 2 mil for å komme på møte. 2 timer, unnskyld. Fra ytterst på Senja til innerst på Ibestad. Vi aner ikke veien. Vi var hjemme klokka 1 om natta, og da skulle han pakke til messa hele natta. Han måtte på møte. Sofie nevnte noe som jeg hadde skrevet. Jeg satt en gang og skrev. Vi tenker, vi er så små. Ja.
så tok jeg noe av det som jeg skrev med dem fra 2015, og det var bare en dag. Jeg leste det til Osofen en dag og tenkte, kjære venner, jeg skriver det, sa vi, ja. Og Røster, vi trenger å minne hverandre om at det skjer ting. Det var man ikke på Sortland, men det var jo selvfølgelig, det var jo i Ballangen, men det har skjedd masse her også. Og lille Emilie, hun kom og ba forbund for mamma si, som har gått med på sykehuset. Hun er like gammel omtrent som hun er hos Lund Sofia. Og mora ble fresk. Jentungen gikk på sykehuset og ba for mamma, og vi var her på sykehuset, vi var på møte. Og lille Emilie, hun hadde mareritt om natta, og så kom hun frem, og så ville hun ha befommet selv frem og ville ha forbønn. Om natta så våkna tante av at hun lille Emilie lå og flira i søvnet. Men da hadde Jesus kommet, og hun hadde bare snakket med han da, når marerittet kom. En skulder, 99% frisk etter betennelse over et år. Ryggsmerter, borte etter to brud. Nakkesmerter, borte. Sterske magesmerter forsvant. Et tett øre ble åpnet. I Ballangen er det veldig mange som har opplevd at ørene har blitt bra. Sterske, ja. En helbredelse av indre fysiske skader fra år tilbake. Hjernekirurgi. Og så begynner folk å se syner. Og hvis vi tenker etter, så har vi sett syner her. Vi er på rett vei. Vi er på hellig grunn. Vi er med på noe som kanskje har stilt i stund, men det er fortsatt. Ildfakler som for i mellom kjøttstykker, det står han i livet. Gulv som foran plattformen som kalles Johan og Berra. Lysglimt langs gulvet. En ring av ild. Et bilde av Norge og ildtunge på hver menighet. Det kommer vekkelse blant de kristne. Og det har boblet. Og det var ild under føttene på folk. Og folk gikk og la seg, de drømte at de folk gikk opp til himmelen, de så syn. De sprang, og det var tunger, og det var tydning. Folk la seg på sitt ansikt, noen av egen, og noen bare, det bare skjedde. Og mye mer. Vi skulle bare flinke til å mene Gud om hva som skjer. Vil du åpne mye du også? Ja. Store forandringer. Ja. Elin. Kunne ha vittnet en hel kveld. Og Odd. Værner du også? Ja. Jeg har sett han værner og møtt Gud. Det er sterkt. Han har til og med bedt for meg. Så jeg har kjent det godt. Og Bjørn. Lisbeth. Hun trøtta der. Gud er stor. Er vi redd for å gi dette ut? Har vi noen fare med? Ja. Ja. Bjørn, han har slengt med leppa. Han har vært han ikke med han hadde for tid. Jeg er jo posten hans, Bjørn. Så han må ringe og beklage. Jeg har slengt med leppa. Er ikke det du? Ja, jeg har sagt at de kan bli flest hvis de blir bedt for. Ja. Og nå må jeg be for dem. Ja, det vil jeg. Sånn slenging med leppa skal vi ha lov til å gjøre. Heidi, du har opplevd masse forberedelse. Halleluja. Gud er på ferde, og menneskene er ute, de ser det. Rute, kanskje jeg skal prate med deg? Kjenner du? Ja, du må komme, Rut. Har du Rut? Og Rut, hun hører vi kjenne noe fra. Hun er en voksen dame, som jeg har kjent helt siden jeg var nyfrelst. Og det er ikke noe mindre futt i henne nå enn jeg. Jeg fikk høre det at vi måtte velge predikanter på fellesmøter på medienmøter, så ikke skremte dette av folk. Jeg kom inn på pinsemøtet. Jeg var så skremt at jeg tok ikke opp møte hver dag. Men Gud sa det her du skal være. Når Rutte var ung, så var hun nyforelsket. Og vet du, han var jo pinsemøtet. Og hun var jo sånn kjerskedama. Men så måtte hun jo gå på møte. Gikk du på møte? Ja. Ikke den første kvelden jeg trodde på den møtet. Så på en måte var det som hadde stemme. Ja, ute i Mångfjord. Nei, på en eneste dag i Mångfjord. Og da var du lutheran, er du? Som skikkelig. Ja, til lutherske fritjik. Ja. Og så hadde bibeluka da, på den staden. Ja. Og så gikk jeg over, så vi sa vi gikk over. Jeg gikk noen dag fra forfunnet til Mångfjord. Var ikke noen biler da? Nei, det var bruke beina. Ja. Og vi gikk jo på møte der, sammen med han. Han bodde på andre slags år.
Så vi gikk på møte da. Og da du åpnet døra, hørte du musikken da først? Da? Før jeg kom til døra, på veien, så hørte jeg alo. De ba, de ba til Gud, så jeg trodde de skulle løfte taket. Og jeg tenkte, det der var ikke vant til å høre sånt, så jeg tenkte jeg fikk ikke noe tilbake. Jeg hørte noen pinsevannene på gangen, de var togene og vannene, de hanget gardinene og rullet og de alt. Så det her var helt nytt for meg. Men jeg gikk jo på møte der og var der oppe. Møtet gikk sin gang, og så satt jeg der, og så plutselig så var det en som kom med et budskap til meg. Hadde du aldri hørt henne ta meg før? Så tenkte jeg, hva er det her for da? Plutselig så var det en som løser seg og tyder det. Et vidunderlig budskap. Ja, 1, 2, 3 så var jeg overvunnet. Ja. Her synes jeg var så fint, det var så, det ga hjerteklang inn. Det var ikke skummelt i det hele tatt? Nei, det var ikke skummelt lenger, og forstander meg kom og spurte meg at du hilste på meg. Og så sier han det, nå trives du her. Ja, kjempe messe, sier jeg. Og der falt kvalk i gulvet. Og da må han gå flat i gulvet. Ja, amen! Så det er ikke bare hos Sofie som preker sånn? Nei, ikke det. Men det er herlig å møte Gud. Men det er ikke gulvet, men det kan du gjøre det. Det er bare om at vi møter Gud. At han ikke gjør noe her inne. Men det er så livsviktig for oss. Og så blir du døpt etter hvert. Vi er døpt, ja. Ja. Du blir døpt etter hvert også? Ja da. Andre ord, andre. Hvor skjedde det her? I havet? Skjedde i havet der borte i Godfjorden. Med folket, det var der, jeg vet ikke hvor mye folk, det var hele stranden jeg var full av folk. Da var det ikke noe hemmelig inn på et møte bak lukte døren. Det var ikke noe hemmelighetskjemmeri der. Og vi har 4 stakker som det. 3 stakker fra Ibestad. Oi! Fri jente fra Ibestad. Ja! Ja da. Men tror du når du hørte det der skjedde, så plutselig så kjente du at du måtte gjøre noe mer? Ja, så gikk ned tiden der, og jeg hørte jo forkynnelse og spinsevannet, for jeg begynte å harske av det her. Ja, ja. På det der. Og så skattes det jo lengsel hos meg etter noe mer. Og den der, og jeg ba til Gud om at Gud må møte meg, det er noe mer å få. Og til slutt så var jeg nesten fortvilt, jeg husker jeg. Ungene var jo små da, de var ute og lekte. Og jeg gikk inn i stua. Og så kastet meg over stuebordet, så bokte det Gud. Gud, du må møte meg, du må gjøre noe. Gjør noe med yngre, jeg må ha med deg. Og så, jeg vet ikke mer, men jeg kom til meg selv og sa at den egen gutten kom i døra og sa, «Mamma, jeg er sulten». Og vet du, og det var akkurat jeg våkna ifra. Og det var så mitt indre, det var så fylt at jeg trodde det holdt på å sprenge. Og jeg skulle gå ut og lage mat, men jeg tror jeg gikk litt. Jeg tenkte ikke på dette her, ikke hva det var. Og så var etterpå den opplevelsen, så, og det var så sterk at jeg sa det. Jeg sa til Gud, klarer jeg å bære det her? Men så, når jeg begynte å grepe Gud etterpå, så kom det jo ord. Jeg fikk ikke noe tunge tale da, så kom det noen ord. Og så tenkte jeg, å nei, du er ikke anstøtt av hva det her. Ikke, å nei da, du. Men det der jeg tenkte på teltet, jeg vet på et møte da, løste Gud ut av dag. Det var det gjort. Ja, det var det gjort. Og til det gjorde de at jeg ble omstøtt en kveld, men det var litt lenge før. Ja, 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 ja. Han sa det, han. Da jeg kom hjem den kvelden etter det møtet, jeg satt i bussen, jeg fulgte med bussen da. Det var litt at jeg klarte å tilstilte beina mine, det slang jo hjemme. Og jeg kom henne hjem og inn, og da jeg lukte opp der da, så sa jeg, Olof, Rutte, du blir anstøtt, sa han.
så jag kände lite så jag var galt med Salis. Ja. Och sen har man mött det gång på gång. Ja, hörde jag. Jag har sett dig i Harstad och jag har varit fyllt en helg om. Då var du varit glad, det var en vägg att gå upp med. Ja. Sådana har jag sett mig själv hos Solfrid idag och flera. Ja, och tog så fast jag halleluja. Är det någon rädd? Är det någon rädd? För det var det egentligen. Vi är så rädd för att folk ska bli rädd. Och Rutt och Tok, då blir jag rädd. För det var Gud. Ja. Och då blir man inte rädd. Nej. Tack. Tack ska du ha. Ja. Tack. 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 Som har glädje i ögonen. Och detta ska vi ha igen. Inte sant, Rutt? Det ska vi ha igen. Ja, ja. Halleluja. Ja, för mamma snart så var jag... Ja, då går det extra svart när det skjer. Halleluja. Jag hadde så lyst til at Rutt skulle få lov å fortelle. Hun har opplevd mange gjennom... Ja, hun jo voksen. Ja. Langt over de 90, og da vet du at hun snakker om. Men vi vil ha mer. Det stopper ikke med det vi har opplevd, det er stadig mer å få. Ska vi bare slappe lovsangen til, og så er vi i lovsangen, og så ser vi hvor det bærer den. Somebody.
Er du på? Er jeg på? Skru av den andre, ja. Der. Er denne på? Nei! Er den på nå? Oi, sånn, her var jeg. I'm all in. Takk, Jesus. Tekniske mennesker, altså. Halleluja. Hæ? Ja. Ja, kan jeg få holde den i handen, eller må jeg ha den stativet? Tusen takk. Det er viktig å være lada. Er den jo der, altså. Kjære Jesus. Takk, Jesus. Åh. Altså for deg som gikk glipp av forbudene, du gikk glipp av noe. Bare, det hjelper ikke hva du sier, du gikk glipp av noe. Virkelig, for Gud var her også. Han er her, men kjære Gud, det er godt jeg er dårlig på å preke, for da tar han over. Og da blir det bra prekener. Er det noe der? Åh, kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg har en veldig forventning til denne kvelden. Jeg har forventning. Jeg kan ikke noe for det. Jeg har en sånn forventning. Og jeg tenker, kjære Jesus, hjelp meg så jeg ikke står i veien for det du har lyst til å gjøre. Hjelp oss så ikke vi står i veien for det Gud ønsker å gjøre. For det, altså, jeg har ikke lyst til at vi skal holde noen ting tilbake. Av noe som er slag. Og så tenker du, ja, kanskje, ja, hva er vitsen med det da? Jeg må det være en vits med alt. Nei, men det, ikke sant? Vi kommer sammen, og vi ber Gud om å fylle oss med ild, med kraft, med alt av sin ånd, og vi ber om han skal fylles, og begeret flyter over, og så går vi, og så setter vi oss ned, og tar vi en kopp kaffe, og så går vi hjem og ser på nyhetene. Ups. Følte du deg truffet? Nei, villig er blant de hellige her da. Ja. Det er faktisk ikke jeg heller, men jeg har ikke tid. Det hender jeg har Visjon Norge på da, men utover det så er det vel ikke så veldig mye. Men det er noe med det at, kan du si, jeg tror det at Jesus han lurer på liksom, mener du det? Mener du alvor? Vil du ha kraft da? Og hva har du tenkt å gjøre med den? Så du kan komme og stå på et møte og bare si, åh, Gud fylte meg en gang. Altså dette her med, det er så mange som sier at de vil ha krafta, og jeg tror faktisk på hver eneste en også, men jeg tenker, egentlig, vet vi hva vi ber om? Hallo? Hadde du vært der i formiddag og hørt litt beskrivelser og litt manifestasjoner, så tenker jeg du hadde, nei, jeg tror pass. Jeg står over. Ja, for at altså når Gud kommer med sin kraft, null filter, ikke noe som holder igjen, ingenting, hvordan tror du det ser ut her inne da?
Et hellig kaos. Jeg tror ikke man sitter der med et salig smil og en fin sveis og brillene helt på rett. Jeg tror vi ligger hulter til bulter og priser han. Jeg tror den helligheten og den renheten bare gjør noe med oss som gjør at vi skjønner at vi ikke har tid til å leke. Vi ber om hellig ånd og ild. Vi ber om kraft. Vi ber om det her. Og kanskje jeg har bedt om det, og jeg skal jammen si greia. Jeg visste ikke hva jeg ba om, nei. Fordi at det er ikke noe sånn herlig halleluja, halleluja, halleluja opplegg, skjønner du? Det er ikke det, skjønner du? Jeg beklager hvis jeg ødelegger hele dine små illusioner og ting og tang på det. Men du skjønner at i det øyeblikket Gud fyller deg med den hellige ånd og ild på den måten at du virkelig syns der ute, så får du jammen mye trøbbel. Det er ikke sånn, å, alle vil like meg, og alle vil komme strømmende til møte. Nei, de vil skrive om deg i avisa, de vil skrive om deg på Facebook, de vil kaste masse steiner, de vil si ditten og datten. Ja, men er det, ja, vet du hva, det er det de gjorde i Bibelen. Har de forfulgt meg, så skal du forfølge dere. Ja, er du sikker på at du vil ha kraft, sa du? Er du helt sikker? Ja. Oh, kjære Jesus. Kraft til å gå ut. Til å være bønnesvar. For det er det det er til. Det er for at du og jeg skal være bønnesvar. For de som roper til Gud dag og natt om hjelp, så skal vi være der ute, og vi skal være det bønnesvaret som sendes ut. Det er det vi skal. Det er ikke for at vi bare skal ha herlige møter. Og vi elsker herlige møter. Og jeg forventer at du er så sulten at du bare hiver deg over det som gourmet middag etterpå, og bare tar til deg alt som Gud har dekt på bordet. At du bare har næringsvett når det gjelder Gud. Men husk at når du ber om den hellige ånd og kraft og ild, så kan det skje mye interessant. Så jeg tenker, kan jeg utfordre deg? Allerede nå. Så tidlig. Og bare sånn for deg selv. Og bare si, Gud, jeg gir deg tillatelse til å gjøre akkurat hva du vil. Og så må du mene det. Sa dere det der? Men du, verden så spennende. Jesus, takk at du hører. Du hører til og med halvhjertet bønner. Jesus, jeg ber om at du virkelig skal svare, så det sitter i sikringsboksen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Det er for at du skal være et bønnesvar, sier jeg sånn. Og jeg tenker, kjære Jesus. Vet du hva? At jeg er så innbilsk, ja. At jeg tror at vi alle, vi er her som et resultat, altså for, som et resultat av bønn. Fordi noen har bedt. Vi er her i kveld fordi at noen har ropt til Gud. Gud, du må sende noen som forkynner, du må sende noen som kan synge, du må sende noen som kan be, du må sende noen. Gud, vi trenger vekkelse, vi trenger at ordet spres utover. Og jeg tror ikke vi er de eneste bønnesvarene, men jeg tror det at Gud har sendt hver eneste en her som et bønnesvar for dette sted. Er det lov å være så innbilsk? Vi skal slå opp i Bibelen, slapp helt av. Jeg skal prøve å komme meg dit sånn etter hvert. Men altså, jeg elsker jo hele Bibelen, sant? Hele. Nei, det, altså, jeg... det er jo innholdsfortegnelsen til og med. Det er bare... Det er bare helt enormt. Ikke sant? Og alt. Det er bare så... Og jeg synes det er så utrolig spennende å lese. Og jeg elsker
Altså, jeg en nytestamentlig predikant. Men jeg elsker Gamle Testamentet, for det viser hvor stor Gud og Jesus, hvordan han bare gjennom hele Bibelen, bare hele den røde tråden gjennom hele Bibelen, og når du står i Nytestamentet og leser bakover gjennom historien, gjennom alle Mosebøkene, gjennom alle profetene, så ser du Guds storhet så enorm at det minner deg på igjen og igjen hvor stor han hvor kraftig han hvor enorm han egentlig og det må vi ikke glemme. Fordi at det det som skaper lovprisning. Når du forstår hvor stor han hvor skjønn han hvor vakker han hvor stor kontroll han har. Abraham, for eksempel. Har du tenkt over at han var et bønnesvar? Det var ikke bare plutselig sånn at han tenkte, nei, jeg står opp en dag, og så, oi, ja, nei, kanskje jeg skal koble meg på Gud, og så, ja, så prater Gud, og så, ja, gå ut av landet, og sånn, og så, ja. Nei, jeg tror, det står jo ikke det rett ut, men du må jo skjønne det at, det, kan du si, etter alt dette som har skjedd i forkant, du har en lang historie i forkant, ikke sant, med alt mulig, altså, helt ifra haven, ikke sant, hvor det blir kastet ut der, tror du ikke folk ba? Tror du ikke folk tilba og ba Gud? Du må sende noen. Du må sende noen som kan hjelpe oss. Noen som kan utfri oss. Du må sende noen. Og så plutselig så kommer Gud, og så kaller han da på Abraham, for eksempel. Du har jo mange av disse her, men det bare plukker jeg igjen, sant? Fordi at det disse her. Moses. Resultat av 430 års bønn. Et bønnesvar som var så ekstremt at det førte borti 4 millioner mennesker ut gjennom mirakel på mirakel på mirakel på mirakel. Vi skjønner hvem det var som ba for å få Moses. Du ser profetene, resultat av bønnesvar. Og da går vi over i Nytestamentet, så ser du hvordan Johannes blir født. Som et resultat av bønn. Og at noen våger å ta Gud på alvor, så kommer Johannes, som igjen veirydder for Jesus, som de har bedt om å få en frelser fra den dagen det ble kastet ut av Edens hage. Bønnesvar på bønnesvar på bønnesvar på bønnesvar. Disse menneskene du leser om helt fram til Jesus og etterpå der bønnesvar. Og da tenker jeg, siden jeg liksom stadig i Gamle Testamentet, skal jeg bare overraske dem og så ta meg en liten tur inn i Nytestamentet. Ikke det hyggelig da? Og vi skal glede noen i rommet ved å bla opp i apostelen. Jeg har bare fått på meg brillene, de har jeg ærlig og redelig lånt. Apostlenes gjerninger. Takk, Jesus. Kapittel 9. Og vi kan godt ta oss og lese i litt mer enn bare et par vers. Du tåler det. Der møter vi Saulus. Det står her fra vers 1. Saulus fnyste ennå av trusler og mord mot Herrens disipler. Han gikk til ypperste presten og ba ham å få med brev til Damaskus, til synagogene der, for at han, om han fant noen som hørte veien til, enten det var menn eller kvinner, som kunne føre dem i lenker til Jerusalem. Da han nå var underveis og nærmet seg Damaskus, strålte plutselig et lys fra himmelen om ham. Han falt til jorden, og han hørte en røst som sa til ham, «Saul, Saul, hvorfor forfølger du meg?» Han sa, «Hvem du, Herre?» Og han svarte, «Jeg Jesus, han som du forfølger. Men reis deg og gå inn i byen, så skal det bli sagt deg hva du må gjøre.» Men mennene som reiste sammen med ham ble stående målløse, for de hørte riktig nok lyden, men så ingen. Saulus reiste seg da opp fra jorden,
Men da han åpnet øynene, så han ikke noe. De leide ham da ved hånden og førte han inn i Damaskus. Hold fingeren der. Tror du noen hadde bedt da Saulus forfulgte dem? Tror du den forfulgte menighet hadde ropt til Gud om et svar? Hjelp oss! Tror du de forventet et sånt bønnesvar? Nei. Nei. Ikke egentlig, nei. De forventet vel at det skulle komme en eller annen sånn hellig, fin profet eller et eller annet sånt nå. Og så er det da han som forfølger dem, som Jesus plukker ut. For et bønnesvar. Bare som et lite parentes. Vi leser videre fra vers 9. I tre dager kunne han ikke se, og han hverken åt eller drakk. Men det var i Damaskus en disippel ved navn Ananias. Til han sa Herren i et syn, Ananias? Han svarte, her er jeg, Herre. Og Herren sa til ham, stå opp og gå bort i den gaten som kalles den rette, og spør i Judas' hus etter en ved navn Saulus fra Tarsus, for se, han ber. Der sitter altså Saulus i bønn. Og det står, og i et syn har han sett en mann som heter Ananias komme inn og legge hendene på ham for at han skulle få syn igjen. Det er så langt, så er det jo bra. Ananias er en disippel. Han får beskjed. Men så er det noe med dette her med at, Men Ananias svarte, Herre, jeg har hørt mange fortelle om denne mannen. Hvor meget ondt han har gjort mot dine hellige Jerusalem. Og her har han fullmakt fra ypperste prestene til å legge i lenker alle dem som påkaller ditt navn. Han har noen gode argumenter for ikke å gå. De er ganske mye bedre enn det at, nei, jeg er litt trøtt i dag. Men Herren sa til ham, gå av sted, for et utvalgt redskap er han for meg til å bære mitt navn fram, både for hedningefolk og konger og for Israels barn. For jeg skal vise ham hvor mye han må lide for mitt navns skyld. Takk og lov, Ananias gikk da av sted og kom inn i huset. Han la hendene på han og sa, Saul, bror, Herren har sendt meg. Jesus, han som viste seg for deg på veien der du kom, for at du skal få syn igjen og bli fylt av den hellige ånd. Og straks falt det liksom skjell fra øynene hans, og han kunne se. Han sto da opp og ble døpt. Og da han hadde fått mat, kom han til krefter igjen, og han ble så hos disiplene i Damaskus noen dager. Og straks forkynte han Jesus i synagogene at han er Guds sønn. Saulus var et bønnesvar. Ananias var et bønnesvar. Noen ber, men noen må være et bønnesvar. Det hjelper ikke om du sitter og ber 365 dager i året, og ber og ber og ber og ber, hvis ikke du er også et bønnesvar. Det hjelper ikke at du blir fylt med kraft, hvis ikke du er villig til å forløse kraft. Det hjelper ikke at du får og får og får og får, hvis ikke du er villig til å gi og gi og gi og gi. Det handler om dette her med at det er Guds måte å tenke på, at vi er velsignet for å være til velsignelse. Vi er det konstant, det er ikke sånn, ja, nei, men jeg har bare tjenesten at jeg ber, jeg. Nei, beklager, det står ikke det i Bibelen, at det er den eneste tjenesten du har, er å sitte og be. Det står også at du skal arbeide, du skal ut og gå. Du skal være et bønnesvar. Ananias hadde gode unnskyldninger, han. Massevis, bøttevis. Alle ville forstått det. Og vi skjønner det at du ikke går til han. Han er jo helt forferdelig, han har jo forfulgt Guds folk, han er jo ikke noe hellig mann, han. Og dette her er sikkert for vanskelig også. Det er jo ikke, altså man har alle slags argumenter. Men når Gud kaller, så er han så god at han gir seg ikke. Takk og lov for det. Han gir seg ikke. Ananias, han er koblet på Gud på en sånn måte at han faktisk hører Guds stemme. Han har vært så mye sammen med sin himmelske far at han vet å kjenne igjen Guds stemme. Han har snakket mye med Gud.
Så når Gud snakker, så har de en samtale, en dialog, og så kommer Ananias som et bønnesvar. For se, han ber. Jeg kan ta et sted til. Jeg må jo på med brillene igjen, da. Nå var det altså treffe. Kjære tid. Vi drar litt lengre frem bare. Vi trenger ikke å lese hele. Det går jo ikke. Skal vi se. Jeg må bare se hvor jeg skal begynne hen. Ja. Kapittel 10. I Cesarea, fra vers 1, var det en mann som hette Cornelius. Han var høvedsmann ved den hæravdelingen som ble kalt den italienske. Han var en from mann og fryktet Gud med hele sitt hus. Han ga mange almisser til folket og ba alltid til Gud. En dag, det var omkring den 9. time, så han tydelig et syn, en Guds engel som kom inn til han og sa, Cornelius. Cornelius stirret forferdet på han og sa, hva er det, Herre? Engelen svarte han, dine bønner og almisser er steget opp for Guds åsyn, så han er blitt minnet om deg. Send nå noen menn til Jaffa for å hente til deg en mann ved navn Simon, som kalles ved tilnavn Peter. Han er gjest hos garveren Simon, som har et hus ved havet. Gud er veldig detaljert. Da engelen som talte til ham var borte, tilkalte han to av tjenerne sine og en gudfryktig soldat, en av dem han alltid hadde om seg. Og da han hadde fortalt dem alt, sendte han dem av sted til Jaffa. Dagen etter, mens de var på vei dit, de hadde ikke kommet dit enda, Peter visste ikke om behovet i det hele tatt. Dagen etter, mens de var på vei dit og nærmet seg byen, gikk Peter opp på taket for å be. Enda mer bønn. Det var omkring den 6. time. Han ble da sulten og ville ha noe ete, og mens de nå laget i stand, kom det en henrykkelse over ham. Han ser himmelen åpent og noe som kommer dalende ned. Det så ut som en stor linduk som ble senket ned på jorden etter de fire hjørnene. Og på den var det alle slags firfødte dyr og jordens kryp og himmelens fugler, og en røst kom til ham. Stå opp, Peter, slakt og et. Men Peter svarte på ingen måte, Herre. Aldri har jeg spist noe vanhellig eller urent. Og en røst kom igjen til ham for andre gang. Det som Gud har renset skal ikke du kalle urent. Dette hendte tre ganger, og så ble duken straks tatt opp til himmelen igjen. Men mens Peter var i villrede med seg selv om hva dette synet som han hadde sett skulle bety, se, da sto de mennene som var utsendt av Cornelius ved døren. De hadde spurt seg fram til Simons hus, og nå ropte de inn og spurte om Simon ved tilnavnet Peter var gjest der. Mens Peter grunnet på synet sa ånden til han, se, her er tre menn som leter etter deg. Stå opp og gå ned. Følg med dem uten å tvile, for det er jeg som har sendt dem. Vi kan fortsette å lese egentlig, men historien er, han blir jo med dem. Til Cornelius' hus. Og jeg tenker, som følge av Cornelius og hans bønner, så får det Peter i bevegelse. Bønnene som Cornelius ber, sett ting i bevegelse, sånn at Peter, som er en svært religiøs mann med sine bud og sine regler, og er ikke så vant til å gå på utsida av boksen i det hele tatt, Gud, han gir han et syn som er så enormt. Han slår alt ut av kurs, av alt av teologien, alt som Peter noensinne har trodd på og visst og studert, så tar Gud og gjør et enormt inngrep, fordi noen ba. Som svar på bønn, så gir Gud altså da Peter dette synet, som igjen gjør at han blir overbevist om at han må bli med disse mennene. Og han skjønner jo egentlig ikke hva han holder på med en gang, for han tenker, dette har jeg jo aldri gjort før. Dette er jo noe nytt. Dette her er jo ikke noe som jeg er vant til. Så han kommer, jeg kan tenke meg, han kommer inn døra der til Cornelius og familien, ganske lettere forvirret, og tenker, ja, og nå? Og de blir jo kjempebegeistret, fordi at de ser, her kommer bønnesvaret inn døra. Her kommer bønnesvaret inn døra.
Vi kan jo bli sjokkert mange ganger når bønnesvaret kommer. Hæ? Svar? Når da? Hvorfor det? Cornelius, han tar imot bønnesvaret med stor glede. Her har vi noen som ber, og noen som blir utsendt. Det en sånn dynamikk i det hele, hele veien. Hele veien er det konstant det. Ikke sant? Senere, vi må jo ta den, en liten sving på den, da Peter står her i fengsel, og hele menigheten ligger på kne i bønn. De ligger på kne i bønn og ber, og jeg sikkert de har vondt i knærne og overalt, og de har nok sikkert brukt opp alle kleenexene i hele området. De ber, og de ber, og de ber, og de ber, og så banker det på døra. Tjenestejenta går ut. Får så sjokk at du glemmer å åpne døra. For de ber om at Peter skal bli satt fri. Og der står han. Hun kommer løpende inn til menigheten som ligger der i bønnen og bare, å Gud, ikke sant? Ja. Og sier at det er Peter her på utsida. Nei, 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 å nei, det er sikkert gjenferdet hans, det er ikke, nei, nei. Altså dette her med at vi ber, og vi glemmer å forvente bønnesvar. Og noen ganger så er det faktisk vi som skal være svaret. Noen ganger er det faktisk du og jeg som skal være svaret. Det er noe med det her, hva har det her med å bli fylt med Helligånd og ild å gjøre? Alt. Alt. Fordi at du skal bli fylt med kraft for å være et vitne. For å gå ut, sant? Du skal ikke bli fylt med kraft for at du skal si at jeg hadde et herlig møte her om dagen, og nå venter jeg og gleder jeg meg til neste søndag. Eller neste... Det er ikke det det er for. Det er ikke det det er. Det er for at du skal få kraft til å gå ut. Få kraft til å bevege deg. Få kraft til... Og det er liksom noe med dette her. Gud, velsign meg, velsign meg, velsign meg, velsign meg. Og du, jeg har så mye jeg trenger. Og du, ikke sant? Hvem velsignet du sist? Det når du sår, så høster du. Du sår, og så høster du. Det er sånn som jeg har sagt i det siste, det høres jo ekstremt hellig ut, så det får la det gå bare sånn at du tror at jeg er skikkelig hellig en liten stund. Da. Det går fort over. Ikke sant? Fordi at jeg har tenkt, for vi har ikke så mye å rutte med, fordi at dette her er ikke akkurat, det er jo ikke akkurat direktørjobb. Og det er sånn som jeg tenkte, og jeg sa til mannen min, jeg sa at jeg snakket med Gud, og vet du hva, at vi trenger så mye mer penger, men vi har jo ikke. Så vi må gi mer. Ja, men vi har jo ikke. Ja, men vi må gi mer. Fordi at jeg tror på loven om å så og høste. Ikke sant? Hele veien at, ok, hvem kan jeg velsigne? Hvem kan jeg be for? Hvem kan jeg gi penger til? Eller hva den er? Ja, jeg gir ikke bort bilen min, altså. Hører du? Jeg gir ikke bort bilen min. Den er jeg kjempeglad i. Men du vet, det er noe med dette her med at når du får av Gud, så er det for at du skal gi det. Du skal være et bønnesvar. Hvor mange mennesker er det ikke som sitter der, kanskje ikke har mat i kjøleskapet, som kanskje ikke har til regningene, som kanskje ikke har... Og de ber, og de ber, og de ber. Hvem skal jeg sende, og hvem vil gå? Er det noen som husker det ordet? Hineini. Husker du jeg snakket om det? Hineini. Her er jeg, send meg. Her er jeg, send meg. Koste hva det koste vil. Det er noe med det, at når Gud etterpå kommer, kanskje allerede nå, kommer til å fylle deg med sin kraft og sin ild, så er det for at du skal sette deg i bevegelse. At du skal være bønnesvar. At du skal bevege deg ute her, sånn som Bjørn hadde litt i bønneringen. At du går ut og setter føttene dine på den landjorda og erklærer at det tilhører Herren. Det er for at du skal være et bønnesvar for hele Sortland, for alle de områdene dere representerer. Det er for noe. Jeg ser folk bare sånn, skal vi så herlig med sånn Helligåndsmøte, det er så stille, det er så bra, ikke sant? Og så er det sånn, det er ikke Tivoli vi holder på med, det er Gud. Det er den levende Gud. Vi ber han om å fylle oss. Og hvis du får svar på den bønnen der,
100%. Det står noe om at ingen kan se Gud og leve. Det er krefter. Det er store krefter. Men i sin nåde så gir han deg en dusj nå og en dusj da. Og så tynker han og bløtgjør denne jorda sånn at du klarer å ta imot mer. Han skal sende regn. Han skal sende regn og regn. Men så skal det bli strømmer og strømmer og strømmer. Og til slutt så skal bare hele flammen komme over hele, hele ditt liv, hele ditt nabolag, alt sammen. Men han bløtgjør deg først. Han bløtgjør deg først. Og det er noe med dette her med at jo mer du tar imot, og jo mer du gir ut, jo mer får du plass til. Du kan ikke få noen ting jeg lokker han. Vi spør liksom, Gud, vil du gi meg mer kraft? Hva er det når han sier tilbake, hva gjorde du med den kraften jeg ga deg? Hva gjorde du? Ikke fordømmelse, men som en påminnelse. Fordi at du har fått kraft. Jesus bor inni deg. Du har alle nådegavene. Jesus er giveren av alle. Han bor på innsida. Det har noe med å ta ut det du har allerede. Det er det. Jeg kjenner at vi må være sånne som Ananias. Vi må være sånne som Peter. Vi må være sånne som faktisk er villige til å bare snu om og si, ok, greit Gud, jeg går. Her er jeg, send meg. Her er jeg, send meg. Jeg vet det er så mange her som er bønnesvar, derfor så kjenner jeg det ganske trygt egentlig. At det, jeg trenger liksom ikke å være redd for at du skal kjenne på noen fordømmelse, for det at dere er sånne folk som går. Dere er sånne folk som beveger dere. Dere er sånne mennesker som ønsker og lengter og ser Gud. Hvem kan jeg få lov til å berøre? Men jeg bare vil utfordre deg enda mer og si at Gud, kan jeg få gjøre mer? Jeg vil gjøre mer. Det er mye større glede å gi enn å få. Men husk på at du må ta imot selv av det. Ikke bare gi og gi og gi og gi. Jeg må en tur tilbake til Abraham. Jeg kan ikke noe for det. Jeg blir så minnet på det, så jeg må en tur tilbake til Abraham. Abraham, han passet på det at han hadde noe med seg til møtet. Han kom ikke tomhent når han skulle tilbe. Visste du det? Ja, jeg vet, han hadde jo med seg noe ved og litt sånn forskjellig. Men Abraham... Jeg må ta det, altså, for jeg bare synes det er så sterkt. Du snakker om dette her med at vi må ha ild, og vi må ha... Ja? Mm. Han må jo på med brillen igjen da. Vi skal over i Gamle Testamentet hvis du har lyst til å bli med dit. Første Mosebok. Det er hvor Gud setter Abraham på prøve. Første Mosebok, kapittel 22. Han får da beskjed om å ta sønnen sin, den eneste, som han har så kjær, står det, Isak. Han får beskjed om å dra til Moria-landet og offre han der.
Altså offre gutten sin. Offre bønnesvaret. Han må gi fra seg bønnesvaret sitt. Som han har kjempet. Ja, men Gud, du lover jo. Du har jo... Fra vers 3. Så sto Abraham tidlig opp om morgenen og leste på eselet. Han tok med seg to av tjenesteguttene og Isak, sin sønn. Han kløvde ved til brennofferet og ga seg så på vei til det stedet Gud hadde sagt ham. På den tredje dagen da Abraham så opp, fikk han øye på stedet langt borte. Da sa Abraham til tjenesteguttene, «Bli dere her med eselet, mens jeg og gutten går dit opp for å tilbe. Og så kommer vi tilbake til dere.» Så tok Abraham veden til brennofferet og la den på Isak, sin sønn. Selv tok han illen og kniven i hånden, og så gikk de sammen, de to. Da tok Isak til ordet og sa til sin far, Abraham, «Du far?» Han sa, «Ja, gutten min.» Han sa, «Se, her er illen og veden, men hvor er lammet til brennofferet?» Abraham svarte, «Gud vil selv se seg ut lammet til brennofferet, min sønn.» Så gikk de videre sammen, de to. De kom da til stedet Gud hadde sagt ham, og der bygde Abraham alteret og la veden til rette, og så bandt han Isak, sin sønn, og la ham på alteret oppå veden. Abraham rakte ut hånden og tok kniven for å ofre sin sønn, og da ropte Herrens engel til ham fra himmelen og sa, «Abraham, Abraham!» Og han svarte, «Ja, her er jeg.» Det er også det ordet «hineini». Da sa han, «Legg ikke hånd på gutten og gjør han ikke noe, for nå vet jeg at du frykter Gud, siden du ikke har spart din sønn, din eneste, for meg.» Abraham så da opp, og bak ham var det en vær som hang fast etter hornene i et kjær. Abraham gikk da bort og tok væren, og han offret den som brennoffer i stedet for sin sønn. Og Abraham kalte dette stedet «Herren ser». Derfor blir det sagt den dag i dag, på Herrens berg skal han la seg se. Jeg stopper der. Hva var det Abraham hadde med seg når han skulle tilbe? Han hadde med seg et offer, han hadde jo med seg selveste gaven, selveste bønnesvaret. Han hadde med seg Isak, og så hadde han med seg ved. Og han sa at vi skal gå for å tilbe. Ikke for å være sånn ekkel, men hvor var lovsangsbandet da? Tilbedelse er ikke nødvendigvis, det er for at det hjelper oss. Tilbedelse er jo noe som David innførte. Han endret fra Sauls måte å ha gudstjeneste på til Davids måte som lovsangen. Og lovsangen er jo da det våpenet vi har. Men allikevel, når Abraham snakker om å tilbe, så snakker han om å gi det beste han har. Han gir det beste. Det er å tilbe. Det er å gi det beste av det beste av det beste av det beste. Det å være lydig og gi fra deg det aller beste du har. Det er sann tilbedelse. Abraham har med seg noe mer til møte med den levende Gud. Han bærer med seg ilden. Hvor fikk han den fra? Hadde han fyrstikker i baklomma? Det står faktisk at det var vanlig at de hadde en sånn bæreanordning hvor de bar med seg glør ifra hovedalter som de hadde hjemme. Han hadde tatt med seg det fra sin tilbedelse og sitt bønneliv med Gud. Så han tatt det med seg hele veien, disse dagsreisene, så bar han med seg ilden. Der og da så hadde han med seg ikke bare disse ytre tingene, han hadde med seg denne ilden som igjen må brukes i forhold til det å kunne utføre et brennoffer.
Abraham var bærer av ilden. Hjelper ikke om du har aldri så mye offer hvis ikke det finnes en ild til å brenne det opp. Vi må ha ilden. Og når ilden brenner opp alle bønnelappene, så stiger røyken opp til far. Og så regner det bønnesvar. Og kanskje du er en av dem som er bønnesvar. Noen ganger må du faktisk gi fra deg bønnesvaret ditt. For å se et mirakel. For å se en Guds inngripen. Alt her er til låns. Absolutt alt er til låns. Det er ikke noe av det du har som tilhører deg. Ikke engang livet ditt. Hvis Gud holder pusten i 2/10 sekund, så er alle borte. Borte vekk. Og jeg har lyst til at vi skal ha et sånt sterkt møte. Men jeg håper du har tatt med deg ilden så du kan få satt fyr på noen. Jeg håper du har tatt med deg ilden ifra bønnelivet ditt. At du har tatt med deg ilden. Og om du ikke har det, så se til at du får det i kveld. Se til at denne ilden som lutrer og renser og gjør deg i stand til å skinne klart, at denne ilden som du trenger for å få fyr på lampa di, så du skal lyse, denne ilden som du trenger for å rett og slett, og for, når du legger livet ditt ned for Gud, så er det som dette her brennoffret, du legger den ned på alteret, og så sier du Gud, bare brenn opp alt sammen. Alle gjerningene mine, alt dette her, skal bare brenne opp allikevel. Men sørg for at fra denne kvelden, at du er bærer av ilden. At du er bærer av denne ilden i dette leirkaret som gjør at du alltid er i stand til å være klar for å tilbe. Altid i stand til å tilbe. Det ble en veldig merkelig preken. Men det er noe sånn at jeg må si det som Gud legger på hjertet mitt, sant? Jeg er nødt til å si det, jeg tør ikke noe annet. Det er ikke alltid jeg forstår hvorfor jeg må snakke om noen av de tingene jeg gjør, men jeg må bare må si de tingene. Det er igjen, altså. Du må begynne å være et bønnesvar. Det er liksom det som er, du må være et bønnesvar. Jeg husker før jeg ble frelst, så sa de om pinsevenner, da. Godt mulig det var andre også, men det var pinsevenner man lo av da. Og de sa at pinsevenner kan ikke svømme. For de gjør bare sånn. Det var rykte. Til meg, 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 mitt, meg, mitt. Velsign meg, velsign meg, velsign meg. Det var det som var rykte, og jeg har ingen anelse om det var sånn. Men jeg har i hvert fall tenkt at om det rykte eksisterer fortsatt, så skal det snus. Fordi vi ligner på vår far i himmelen som vi gir og gir og gir og gir og gir og gir og gir. Vi er bønnesvar. Vi er den. Jeg vet ikke hvem det er rundt i ditt område som sitter og ber og venter på at noen skal komme på døra. At noen skal ringe. At noen skal kanskje komme med et ord. At noen dem i forhold til kanskje de har sykdom. De venter på bønnesvaret. Jeg tenkte, skal jeg fortelle, skal ikke, men ja, jeg skal det. Jeg har fått lov til å være gleden av å være bønnesvar innimellom. Jeg hender jeg litt treg, men jeg har noen som jeg kjenner at, ja. Og for en tid tilbake, hvor lenge er det siden? Ja, det samme egentlig hvor lenge det er siden. Det er i hvert fall et år, halvannet år kanskje siden. Så oppdaget jeg en sånn der sak på internett da, at det skulle være en konsert. Eller ja, hva skulle du kalle det for noe? Det var ikke konsert heller. Altså, det skulle være noen som jeg kjente før som har et bluesband.
De skulle spille på et sted i Hokksund, som et sted som jeg var i mitt gamle liv. Jeg var veldig mye der, altså jeg var jo mye på pubber og barer og sånne ting. Det var sånne ting jeg holdt på med før jeg kjente Jesus. Så det var på en måte mine gamle jaktmarker, og egentlig normalt sett så ville jeg ikke dra dit. Helst ikke. Jeg veldig glad i blues da. Men normalt sett så hadde jeg ikke hatt lyst til å dra dit. Ikke drekker jeg, og ikke røyker jeg, og ikke banner jeg, og ingenting. Jeg har liksom ikke så mye til felles med de fleste der. Men i hvert fall, så jeg opplevde det, så jeg sjekket ut, liksom, jo, den datoen der da jeg er hjemme, og så videre sånn. Og tenkte ikke så veldig mye mer over det, men jeg bare visste det sånn at jeg må dit. Jeg må dit, og jeg visste ikke hvorfor, for jeg hørte nok ikke så godt som disse gutta her. Jeg visste ikke detaljene, jeg bare visste at jeg måtte dit. Og når jeg kommer dit, så er jeg så heldig jeg får lov å ha med meg, så jeg slipper å dra alene da, men allikevel jeg hadde dratt alene, hvis jeg hadde mått. Og jeg kommer inn der sånn, så er jeg jo passet forvirret, for jeg tror jeg skal møte ett menneske, og det var feil. Og tenker jeg kanskje det den andre? Nei, det var ikke det heller. Jeg går da ned på kontoret. Hvis ikke du vet hva det er, så er det porselensavdelingen. Hvis ikke du vet hva det er heller, så er det god gammeldags do. Det er fine bønnerom. Veldig fine bønnerom. Så jeg går ned der, og det var ned i kjelleren, sånn, så jeg bare sier, Jesus, hva i alle dager gjør jeg her? Hvorfor er jeg her? Jeg likte musikken og alt det der, men altså, det er liksom ikke helt det samme når ikke du er, liksom, du må ha noe innabords for å orke det der. Og i hvert fall, så jeg kommer opp igjen, setter meg ned, og så tar det ikke så lange tid, så er det en som pirker meg på skuldra. Og sier, nei, men er det ikke solfri det? Der kom jeg i kontakt med den personen. Og jeg fikk høre nå for litt siden, så fikk jeg høre at han forteller at han hadde gått hjemmefra den dagen. Så hadde han gått hjemmefra, det er et lite stykke vei å gå, han hadde gått dit, og han hadde kjent på en sånn tomhet. Han hadde kjent på en sånn utrolig tomhet i livet sitt. Han bare hadde liksom ikke noe lys, det var ingenting, han var bekjent. Han brukte ordet tomhet. Han hadde gått på den der puben, han hadde ikke vært ute egentlig på kjempelenge, men han hadde gått dit, og han bare kjente seg helt tom. Og plutselig, midt i det her, så kjenner han igjen av solfrid. Og det viser seg det, samtalen er jo så at for en del år tilbake, så redda Jesus livet hans. For en del år tilbake, så satt han og hadde tenkt å gi opp absolutt alt, og så sendte han opp en bitteliten bønn. En bitteliten bønn. Han var ikke en kristen, ikke en troende. Men han sendte opp en liten bønn. Og Jesus viste seg for ham den dagen. Men han fulgte ham ikke. Men Jesus redda livet hans. Og Jesus har vært en del av livet hans i alle de årene etterpå. Men denne gangen så tror jeg at Jesus sendte solfrid for å hente han tilbake. Vi fikk muligheten etter hvert å be for ham. Vi fikk muligheten etter hvert å se hvordan Gud har jobbet i livet hans sist. Vi har fått muligheten til å se hvordan han vokser i styrke og kraft. Hvordan det glitrer i øya igjen. Det er ikke lenger snakk om tomhet og atter tomhet. Det er ikke lenger snakk om det. Han er noe som er slag. Men det er noe med det at det får se. Han ber. Og jeg er så glad for at jeg sa ja. Selv om jeg syntes det var ukomfortabelt. Selv om jeg ikke skjønte helt hva jeg hadde der å gjøre. Jeg er så glad i all min enkelhet at jeg valgte å gå dit. For jeg vet ikke hvor han hadde vært den i dag. Og det er ikke så enkelt og så vanskelig.
det igjen førte til, og det jo et vitnesbyrd som ligger ute I offentlighet, det igjen at han ble innhentet av Gud, satt I gang en relasjon imellom meg og han, og selvfølgelig mannen min og flere, som gjorde igjen at han, jeg fikk møte datteren hans, som igjen blir med på møte, som igjen blir radikalt, livsforvandlende, enormt frelst. Neste møte jeg tar med på, så ungdomsmøte. Og Guds kraft kommer, og hun blir døpt I den hellige ånd, og hun får det himmelske språket. Hun en radikal forkynner av Guds godhet I det hvor hun Hun en radikal, altså så mye at hun får utrolig mye trøbbel. Hun måtte... Hun var nødt til å flytte ut av rommet sitt på skolen, fordi at romveninna orket ikke at hun var så radikalt kristen. Hun en så radikal kristen som virkelig bare taler rett ut. Og historien hennes den ligger ute på Facebook, hvor hun forteller at hun har opplevd at hun var en helt... Altså hun jente. Hun likte jenter. Hun hadde bestemt seg for å gå den veien. Hun hadde bestemt seg for å leve et liv og finne en jente å gifte seg med, og så videre og så videre, du skjønner tegninga. Hun hadde bestemt seg for å skjære helt ut. Men så sender Gud ei forvirra Solfrid ut på pub, hvor jeg møter faren hennes, hvor jeg igjen møter henne, hvor jeg igjen får lov til å bare se at livet hans forandres, og livet hennes forandres, og hun preker Guds kraft og Guds ord overalt hvor hun går hen, og folk blir forandret. Vi vet ikke konsekvensene. Og jeg tenker bare, kjære Gud, hjelp oss å være bønnesvar. Vær så snill, hjelp oss å være bønnesvar. Ikke bare sitte og be og be og sitte og kose oss på møter og sitte og ha det. Åh, jeg er så velsignet. Ja, da Gud har velsignet oss. Og han elsker å velsigne oss. Men det for at vi skal være til velsignelse. Det for at vi skal formidle det. Og det du har fått, hva har du gjort med det? For Gud vil at du skal bare gi det fra deg absolutt alt samme. Jeg snakker ikke om man skal selge huset, bil og båten. Altså, slapp helt av. Dette ikke en kollektpreken. Men gi han livet ditt, så han kan bruke deg enda mer. Enda mer. Orker ikke flere kosemøter, altså. Han beklager. Det ikke derfor jeg drar hjemmefra. Orker ikke mer kosemøter. Orker ikke mer bare søte ord. Det ekte mennesker vi har med å gjøre. Det ekte mennesker som har liv, og de trenger vår berøring. Og de trenger at du tar Bibelen på alvor. Og begynner å gå. Begynner å gå. Det derfor jeg kommer, ikke for å underholde, ikke for noe som helst. Det derfor jeg kommer for å sparke deg. Godt I skinnleggen. Skinnleggen bedre, sant? Sparke deg godt I skinnleggen og si ok. Nå det slutt. Og bare sitte her og ha kosemøter. Nå skal vi utrustes, istandsettes, vi skal sette fyr på hverandre, vi skal be for og med hverandre, vi skal la Gud få lov å komme på dette møtet og gjøre akkurat hva han vil. Null filter, hva som helst. Vi var enige om det, var ikke det? Det var det vi ba om først, var det ikke det? Og da skal ikke du sitte der på stolen din og holde igjen, altså. Nei, ikke prøv engang. Så ber vi for og med hverandre, så gir du det du har. Ja, men jeg har ikke noe. Å, jo da, du har Jesus på innsida. Så gir du det du har, så pøser du det inn I den andre, og så før de rekker å dette, så bare pass på å få litt igjen. Og så gir vi, og så får vi, og så blir vi utrustet. Og om ingen av dere kommer I det hele tatt I morgen formiddag, fordi dere opptatt med å snakke med naboen, så det helt greit. For vi ikke frelst for å gå på møte, vi frelst for å formidle Guds hjerte til en døende verden. Og jeg elsker møter, og du må komme på møte, men se,
kom deg ut! Se, da går han nå. Det var liksom så det passet så godt inn i. Og der forsvant den. Og rett ut, vet du, ja. Det var kanskje porselensavdelingen, jeg ikke sikker. Det veldig fint bønnerom, akkurat det der. Ja. Jeg tror at hvis ikke noen hadde bedt, så hadde vi ikke hatt disse troskjempene som vi leser om gjennom hele Gamle Testamentet, alt det vi leser om i Nytestamentet. Jeg tror hvis ikke noen hadde bedt, og hvis ikke noen hadde sagt ja, Jesus også måtte si ja. Ikke din vilje. Nei, ikke min vilje, men din. Far, i dine hender overlater jeg min ånd. Far, ikke min vilje. Ikke meg. Jeg gir mitt liv. Jeg gir alt. Jeg legger det ned for noe større, noe høyere, noe mer. Jesus var det ultimate bønnesvar. Og du har han på innsida. Ta han med deg ut. Og vær bønnesvar. Men nå i kveld, så vet jeg du har bedt om at han skal fylle deg. At han kanskje skal helbrede deg. At han skal berøre deg på den måten som trengs. Jeg vet at du har bedt om det. Og i kveld så ber jeg om at det svaret skal forløses kraftig. Og så får Gud bruke akkurat hvem han vil. Ikke vær overrasket hvis en eller annen som du ikke har anelse om er snikende bak, og plutselig så kjenner du Guds kraft bare slår inn i deg. Men det er for noe. Det har en hensikt. Det er for noe. Det er for noe. Skal vi be sammen? Takk, Jesus. Og ja, det er kaffe der ute. Men den står på kanna. Så det går fint. Du rekker en liten tur innom tronen først. Ja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Kom igjen, nå har jeg stått lenge. Nå kan dere stå i sympati med meg. Ja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ja. Jesus. Jesus, kom og bare gjør sånn som du vil. Jeg vet at jeg har ikke lyst til å instruere deg på noe som helst, Jesus, for du jobber ikke for meg. Du er ikke noen arbeidsgiver heller. Men jeg ber himmelske far om at din ånd skal bare berøre oss så sterkt til din ære. Jeg ber om forvandlende møter. Jeg ber om hellige avgjørelser. Jeg ber her om at du bare skal forløse din kraft så enormt at mennesker slutter å sitte og slite ut sofaer. Og heller begynner å bevege seg i ånd og kraft. Herre, fyll hver og en med din hellige ånd og ild. Brenn bort alt som ikke skal være der. Brenn det bort, Herre. Lutter oss. Herre, la din ild falle. La din ild falle. Gjør oss til levende fakler til bønnesvar, Herre. Gjør oss til levende fakler, Herre. Så bare løper ut. Takk, Herre Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Å, Herre, jeg ber om at du skal bare legge ned i et rop som er helt ifra bånd av hern. Ikke bare i munnen, ikke bare i hodet, men at hele hjertet og magen og hele kroppen og hele ånden, alt sammen bare kobler seg på, Jesus. Kobler seg på, så det kommer et rop ifra vårt indre. Et rop ifra dypet av vårt indre. Et rop av sult, et rop av hunger. Til deg, far. Til deg, far. Kom og fyll oss med ild.
Kom og fyll oss med en ild, sånn at vi kan sette andre i brand, så vi ikke brenner opp, så vi ikke brenner ut. Kom, Herre, og gjør oss til bønnesvar. Gjør oss til bønnesvar, far. Gjør oss til bønnesvar. Jeg ber om det, Herre. Hvis du ber i tunger, så be i tunger. Jeg vil høre at du ber i tunger. Ikke kommer den teologien at du skal ikke be. Nå har du, jeg har gitt en tillatelse til å be her. I Jesu navn. Og har du ikke tunger, så be på norsk eller hva du er. Det er samme det. Bare bruk stemmen din, for det er din jobb. Skjønner jeg kunder eller mye kender jeg sikker enn hva jeg har sagt. Sjukkader og makkender eller masse tog. La det bare komme fra hjertet ditt, helt ifra bånden av hjertet ditt. La ropet komme. Skjønn bare sikkeren av makkaja. Jesu rata kandara sandora la makkende. Gjennom karasondera bakka. Koble på nøden igjen, koble på nøden igjen. Skjønn da jere sikkeren av makkende. Skjønn da koran og kende. Gjørst og koro doma majokodon jere sandor. Jesu rata makkenderia. Innamor sanguandre masse qua. Kom igjen, ikke gi deg, ikke gi deg. Shambara sangua, treng deg inn på Gud. Shambara sandra la makira sopchera bakanda. Hellig, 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 hellig er du, Herre. Hellig er du, far. Shabara bagara masende. Kom, Helion, kom, Helion. Shora bakisa kondara la makanda. Shora dororia dosa karama sekendora la makai. Shandai, shandai, shandai. Mer Jesus, mer. Mer Herre, mer. Forløs din herlighet. Shabara sakarana sakanora la makanda reshakwa. Lite grann til, du klarer litt til. Shanda, utøs hjertet ditt for Herren. Shamba, shika, ara ti kondara nasere lono mania sore di anguaya. Firo tu kuva sengana tore le mi kando. Yeshura ma kensaccio ceca e trosse kendro li tu ambo shoko dobra si. Ebra na kandro la ma kisa guaya se kendjura so qua. Shakaira songando. Jeg ser en helion beveger seg. Bare fortsett, fortsett, fortsett. Fortsett, berør Guds hjerte. Shama Jesu. Amara sikendra la natu aba singana tu kuvaya. Yeshu kachu korona tu kusende. Nana yata kusekera natua. Shandai, slip han løs. Shaba, Yeshua. Innaro songana nadole mikiria songana sokai. Ta imot, ta imot. Der hvor du står, bare ta imot. Shandai, shandai. Sangana nikara sokorona shikera nanotria sondai. Mer Jesus. Mer, Herre, til din ære. Til din ære. Du er så nydelig, Jesus. Du er så nydelig, Jesus. Du er så nydelig. Vi bare tilber deg, Jesus. Kom, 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 Herre. Shabba, Jesu. Shukura takere sanguana masse kalano maria sandore chakoria dangai. Ishara sondra la makira bashandua. Yeshua sekeria chukuto masse kando. Lanana deira sangua da takaya sukuria ndaya. Herre, takk at du laster ned i menneskene og nådegaver. Du bare laster ned bilder, profeti. Du laster ned tydningens gave. Du laster ned troens gave. Takk, Jesus. Og du bare putter det inn, putter det inn, putter det inn. I Jesu navn, Jesu navn. Takk, Helion. Takk, Helion. Skjønn deg. Gaven til å skylle ånder i Jesu navn. Jesu Kristi navn. Skjønn deg. Kirana sobra shandrole mia kvandeja bando kese kwa. Tunge tale bare forløser i Jesu Kristi navn. Mer. Mer av det, Herre. Shaba Jesu karama chandro la makendwa. Tak Jesus, tak Jesus, tak Jesus. Shandori si karano ma shandori mi kandia. Shandori ba kesa kwa ta imot. Bare ta imot, ta imot. Det er ikke en følelse. Det er ikke en følelse. Du må gjerne føle, men det gjør ingenting. Skjønn deg, skjønn deg, skjønn deg, skjønn deg. Senda yero shungona musikwande la miria songena sakora shikodara mokoa. Ishandoa. Den hellige han beveger seg over hele området. Her er bare over hele. Han beveger seg sånn enormt. Bare la han få lov å gjøre hva han vil. Og han vil ha en invitasjon. Han vil at du skal si kom, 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 kom mer.
Han vill bara han kommer och berörer dig, men han vill ge dig mer. Shandara sangona soronea kondera masikwande Yeshu Shaddai. Ha. Ho. Shaddai. Helion. Helion. Helion förlös. Förlös bönnesvar, förlös bönnesvar, förlös bönnesvar. Shandaya rasanda kirir chukutura makende. Ho, Shandai. Ah. Jesus. Oh. Jesus. Ho, Shandaya kassa karana kareva sangaya. Ho, shadavaran tera sangano yara sandai. Shukra maseke choketo. Mananananana masantara lila kondra lebiya kandaya. Heli, heli, heli är du, Herre. Heli är du, Herre. Ök Guds frukten i oss, Herre. Ök Guds frukten i oss, Herre. Ära frukt för dig, Far. Ära frukt för dig, Herre. Shama Jesu kashakatai. Ashta karasengona maria sandora nikando yara sandva. Ishandora sakarya sondo sehara ven hara iln vora offre. Shaba Jesus. Abre shikido karasiko atek. Tack Jesus, tack Jesus. Du gav ditt liv en gång för alla. Ett offer är nok. Ett offer är nok. Tack Herre Jesus. Tack för att du gav ditt liv. Tack Jesus att du är offerlamme. Du gav ditt liv. Shama Jesus. Shangene yaroso kocheria. Jesus. Åh far. Helbred. Helbred. Åh helbred. Kom Herre. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Shandare sikondia rasandoria. Abra shandora makendei. Ashtakosotua. Du kan ta emot helbredelse mens du står og tilber. Det skjedde forrige, ikke sist, men gangen før der vi var i Ballangen. Jeg som bare stod tilba, og så ga Gud av kraft. Og gjorde så du var helbredet i hofta, si og nedover hele. All smerte forsvant. Ta emot, for det er Jesus som helbreder. Det er Jesus som helbreder. Shamba. Shamba Jesu kanoto kasa karatwa. Bare ta tak i helbredelsen din. Erklær at den er min. Shamba Jesu karama senderia korea shonderia kainde. Ho, shandai. Jesus. Ho. Ah, shaya. Mm. Oh, Helion. Mm. Takk at du er her med ild. Takk at du er her med ild. Takk at du er her med ild. Skjønn deg, Jara Sakaja. Når du begynner å kjenne det, så bare ta det imot. Shabba Jesu Kandua. Du får lov å føle. Du får lov å kjenne. Du får lov til det. Shabba! Ai! Skjønn deg! Jesus! Kjære Jesus. Shabba Enadore Sanganoria Kandira Mando. Hu Shanda Kasika Shukateria Kocheria. Sambana Korelete Kwanderia. Ivana tu pese che pasha kotsoria sandei. Ishta kandoria sakaya. Ishta konere masse kere shukotsei qua. Ira da kando. Jeg hører den hellige ånd si, vet du, jeg har salvet deg. Jeg har kalt deg for lenge siden. Og du har ventet, og du har ventet og ventet på et tegn ifra meg. Men jeg har gitt deg et tegn. Jeg har gitt deg et tegn. Jeg har sagt deg hva jeg vil du skal gjøre. Og nå ber jeg deg, mitt barn, sett den ene foten foran den andre. Jeg ber deg, mitt barn, begynn å bevege deg. Begynn å gå i den kraft og salvelsen jeg har lagt over livet ditt. Berør mitt hjerte med det du har. Berør mitt hjerte, sier far. Berør mitt hjerte, strekk deg ut etter mitt hjerte, sier den hellige ånd. Berør meg, for det er jeg som har det du trenger. Det er ingen andre som kan gi deg noe som helst. Det er kun jeg som har det du trenger. Jeg er din kilde, jeg er din kraft. Åh, hellige ånd. Åh, takk Jesus. Åh.
Jeg har plantet deg. Jeg har plantet deg. Og du skal stå støtt og du skal stå stødig. Men jeg har plantet deg på et sted hvor du må strekke røttene dine så dypt ned for å få vann. Men det er ikke kun for å få vann. Det er for at du skal ta til deg næring fra helligdommen. Og du skal stå, og du skal stå så stødig og så støtt. Og når det kommer ting i livet ditt, så skal du ikke rokkes. For jeg er din Gud. Jeg er din Gud. Jeg er din Gud. Jeg er din Gud, sier Herren. Jeg er din Gud. Og jeg berører ditt liv, og jeg gir deg en ny kraft, og jeg gir deg en ny styrke, og jeg gir deg frukt, frukt som varer. Jeg har beskjært deg, men nå skal du få se at all den skjæringen, det var for at jeg ville at du skulle bære mer frukt, og du skal få bære masse frukt som frør seg etter sitt slag, etter sitt slag. Kjenn deg, kjenn deg, kjenn deg. Yeshua ramakendria makandia ibanos kisangwane tikwaya sengenia. Og når du tror jeg ikke ser deg, og når du tror jeg ikke hører deg, så skal du vite, mitt barn, at jeg har vært der i de mørke timene. Jeg har vært der midt i mørket, og jeg bar deg gjennom. Jeg bar deg gjennom, og jeg bærer deg gjennom. Og jeg holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Min rettferds høyre hånd. Rettferdighet skal skje. Rettferdighet skal skje. Du skal få din rett, for jeg er din Gud. Jeg er den levende Gud. Jeg er i går og i dag den samme jeg til evig tid. Jeg har ikke forandret meg, og jeg fører retten fram til seier for ditt navn og for mitt navn og for himmelens skyld. I Jesu Kristi navn. Jesu Kristi navn. Takk Jesus, takk Jesus, takk Jesus. Hei, kjende jeg bra, kjende jeg bra, kjende jeg bra, kjende jeg bra, kjende Ananana sendorna makira makando. Ho, shadai rakande. Kom helion enda mer. Shakando kriasakote. Tango namasekir. Träng dig in på han. Träng dig in på han. Fortell om hvor høyt du elsker han. Fortell om hvor vakker han er. Tilbe din Gud. Tilbe din Gud, for han har vært all lovprisning, all ære. Det er gjennom lovprisning du kommer ut av fengselet. Det er gjennom lovprisning du kommer ut av lenker og bånd. Det er gjennom lovprisning du settes fri fra sykdommens lenker. Det er gjennom lovprisningen av den levende Gud. Pris ham! Pris ham! Skjer deg! Han kjenner at du korona kan jo. Skjer deg, så kan han ha matchet kjenner. Oh, shabati kandoria kandeya. Shandora bakan sekwandia. Det er åpent for han her. Kom i Jesu navn. Bare kom i Jesu navn. Be for folk og få forbønn i Jesu navn. Nå. Ikke vent. Jesu Kristi navn. Oh. Takk Jesus, takk Jesus, takk Jesus. Wow. Vil du ha? Shabba Jesu. Kom igjen, koble på hjertet ditt. Motta forbønn nå, kom. Skjønn deg hva sørene med kan gjøre, så gøy. Thank you.
dig. Yeshua ramakandria makandia ibanus kisangwane tikwaya sengenia. Och när du tror jag inte ser dig, och när du tror jag inte hör dig, så ska du veta, mitt barn, att jag har varit där i de mörka timmarna. Jag har varit där mitt i mörket, och jag bar dig igenom. Jag bar dig igenom, och jag bär dig igenom, och jag håller dig uppe med min rättfärds högra hand. Min rättfärds högra hand. Rättfärdighet ska ske. Rättfärdighet ska ske. Du ska få din rätt, för jag är din Gud. Jag är den levande Gud. Jag är igår och idag den samma, jag till evigtid. Jag har inte förändrat mig, och jag förer rätten fram till seger för ditt namn och för mitt namn och för himmelens skull. I Jesu Kristi namn. Jesu Kristi namn. Tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Ay, shanda ya brashando abakande ya bashokayo. Anana sendorna makira makando. Oh, shadaira kande. Kom helion enda mer, enda mer, enda mer. Shakando kriasakote. Tango namasekir. Träng dig in på han. Träng dig in på han. Fortell om hur högt du älskar han. Fortell om hur vacker han är. Tillbe din Gud. Tillbe din Gud, för han har värt all lovprisning, all ära. Hashtag godkantoriamma kinda. Det är genom lovprisning du kommer ut av fängslet. Det är genom lovprisning du kommer ut av länkar och band. Det är genom lovprisning du sättes fri från sjukdomens länkar. Det är genom lovprisningen av den levande Gud. Pris han! Pris han! Kör dig! Han känner att du korona kaj och kör dig så kan han ha matchekande. Oh, shakata kara sakashara sambrando kara mashante. Oh, shabate kandoria kandeya. Shandora bakan sekwandeya. Det är öppet för han här. Kom i Jesu namn. Bara kom i Jesu namn. Be för folk och få förbön i Jesu namn. Nå, icke vänt. Jesu Kristi namn. Oh. Hashtag och resikande jag kan dora la makandaya. Kända jag så kva. Tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Wow. Vill du ha? Shabba Jesu. Kom igen, koble på hjärtat ditt. Motta förbön och kom. Kände jag att sådana makar gjorde sig.